Hei sann, gutter og jenter, hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag, folkens, tenkte jeg at jeg skulle kjøre i gang med en ny serie som jeg pratet om i første episode av Tekket. Det er da strekningen. Rett og slett, dette er da en server som noen folk, jeg vet ikke om den er litt open, men det er i hvert fall noen folk som lager en server for litt mindre YouTuber da. Det er vel en server her sånn, så er det vel en server som heter The Spot. Den har jo fått ganske mye hate fordi den er jo sett på som en ganske kopiering av zonen. Jeg vet ikke om jeg kan si at dette er en kopiering av zonen. Det er noe likt, men det er ikke likt som zonen. Ikke helt på serveren, for det er likt som zonen. Det er en flott... Det er en flott ting man lager for å få mindre YouTube samlet. Så jeg lager videoer sammen. Det er bare en hyggelig sak, det. I dag har jeg ikke mer facecam, fordi jeg er så sliten. Jeg har vært ute i båt i noen timer nå, og jeg er bare sliten. Og ja, så jeg bare orker ikke å ha det med pretty much. Jeg kunne godt hatt med det, men jeg bare orker ikke. Uansett, jeg gleder meg veldig til å få starte denne serien her ordentlig nå. Nå vil det både bli Minecraft både mandager og onsdager. Nå er jo Outlast-serien ferdig. I videoen her sånn, recorder jeg en god stund før den kommer ut. Jeg har faktisk ikke peiling på når videoen her vil komme ut. Men det er ikke så nøye det. Uansett, det er veldig deilig å ha kommet på en server hvor det er litt flere folk. Det er jo en stund siden min server åpner nå, men det er jo alltid bare å gå inn på den. Dere kan jo finne videoen hvor jeg la ut, hvor jeg sa at serveren er åpen hvis du ikke vet hva IP'en er. Så kan du bare spørre chatten, og så kan jeg svare deg hvis du ikke gidder å lete til videoen. I hvert fall. I denne videoen tenkte jeg egentlig å bare kjøre i gang med å lage et eget hus. Jeg har jo ikke det enda. Det er jo greit. Jeg vurderer en ting da, jeg kan si det. Fordi det er mange, ikke mange, men noen da i hvert fall, har jo dette her opplegget med... hva heter det for noe? Opplegget med... timelapse, der kom den. Jeg gjør jo timelapse av og til jeg også, men de har da en egen bruker da, som de logger seg inn på for da å kunne filme timelapse med den brukeren da. For så vidt så er jo det smart det. Men det er ikke noe jeg har tatt meg tid til å gidde å kjøpe enda. Men jeg kan jo, eller jeg vurderer jo å gjøre det, men da blir det at jeg har jo ikke penger til det nå, ikke sant? Jeg har ikke penger til det i det hele tatt, jeg er ikke i nærheten av, jeg tror jeg har 0 kroner hjemme på kortet akkurat nå. For jeg har akkurat vært helt syk og kjøpt masse spill på Steam på en sånn salg. Da brukte jeg 140 kroner, så fikk jeg vel 6 eller 7 spill. Og det er veldig bra spill også, etter mine øyne. Så jeg har da egentlig ikke fått tenkt på det med Minecraft-bruket i det hele tatt. Kunne kanskje brukt det heller på det, men nå var det her spillet jeg hadde så lyst på at jeg tenkte bare, ok, vet du hva, vi bare kjøper det. Så til nå så har jeg jo ikke, har jeg ikke noe penger til det, men når jeg får penger nok til det da, eller om foreldrene mine kan ta inn noe her, det vet jeg jo ikke enda, så kan jeg helt sikkert prøve å få til noe der altså. Det hadde vært utrolig kult, fordi jeg smelter det der. Dette hadde vært utrolig, utrolig kult, fordi det blir litt mer sånn profesjonelle timelapse. Det vil jo jeg ha, jeg vil jo ha mest profesjonelt som overhovedet mulig. Da tenker jeg fort som fy at vi lager et sverd, sånn, og så lager vi en pickaxe, sånn, og så trenger vi en øks, sånn. Da har vi på en måte basic her da. Da har vi på en måte basic her nå. Da er jeg egentlig bare å ødelegge inn og ødelegge med pickaxen her, for jeg skal bare fjerne vekk. Jeg skal ikke ha den lenger. Sånn. Så tar vi den delen der. Sånn. Og så tar vi bare heller faktisk. Tar alt oppi her som ikke vi trenger nå. Ja, seeds er alltid greit å ha til for man skal ha en farm senere, så slipper man å... Ja, lete så lenge. Sånn, da har vi litt mat, så har vi en god starterpack, hatt jeg på å si. Vi kan gå bort dit. Det er så ut med et fint sted å
bygge et hus eller ja, et eller annet, i hvert fall da, mye trær i hvert fall da. Det er jo den trætyp, eller trætypen jeg kommer til å bruke. Oak er jo penest. Nei, unnskyld meg, sprucewood er penest. Men oak er på en måte det mest relevante da, eller relevante, det er det jeg pleier å bruke mest. Da blir det det her jeg tar også. Sprucewood vil jeg faktisk si er litt penere. Hvorfor det er penere, det er et godt spørsmål der, men ja, jeg bruker bare sprucewood når jeg skal lage pene ting. Don't take me wrong, du kan selvfølgelig lage masse pene ting med oakwood også, men jeg liker bedre med sprucewood, det er det jeg prøver å si. Og det var jo sprucewood der også, så da er det jo egentlig greit. Nei, folkens, hva er det du synes om Tech It-serien da? Jeg har jo kommet meg litt i gang nå. Og, nei, altså jeg stortrives jo når jeg filmer det. Det er en veldig artig serie. Tech It er liksom noe, det er liksom noe jeg er så veldig flink til da, men jeg lærer jo, det gjør jeg jo. Jeg spilte mye Tech It før, for da digget jeg å cheate liksom, at jeg bare tok og spawnet meg selv masse blokker, og tok jeg bare lagde masse systemer. Sånn er jeg jo ikke nå lenger, for jeg gidder jo ikke å cheate når jeg skal lage en video og skal ha en serie på en kanal, ikke sant? Det er veldig meningsløst til og med å cheate. Men, ja, men jeg synes det er gøy, jeg, å spille et eller annet Tech It. Det er liksom litt annerledes, og det er litt mer, du får litt mer systemer ut av det. Det vil jeg nå si at du gjør da. Nei, jeg står kos med når jeg holder på med Tech It. Det er en serie jeg så absolutt kommer til å ha en stund. Hvor lenge, det vet jeg ikke, men jeg skal ha det en stund. Såpass vet jeg. Men det er flott, ok. Da har vi litt annet tre. Klarer vi å... Oi. Er det kanskje lava, eller er det noen som bor der borte vi kan sjekke? Det er alltid hyggelig å møte på naboer, hvis det her kan beregnes som naboer da. Det er jo kanskje ikke helt nabo enda, for jeg har jo ikke laget noe hus her. Det var lava, ok? Her var det litt sånn her, hva heter det for noen sugar canes? Vi tar med dem, rett og slett. Fordi jeg vil kanskje ha en farm på det senere. Vi tar med all maten vi ser, det er veldig, veldig viktig. Nå har vi en god del wood også. Der borte kan det virke som at, oi, hva i alle dager har skjedd her borte da? Masse random dører plassert ut. Er det her noe sånn... Haha, mitt sted er best. Åja, ok. Der er vel noen som har... Åh, her er det genialt. En trap. Det er genialt, men da får ikke han seg ut igjen, ikke sant? For han har jo ikke noen armer. Han kan bare være der, han kan bare stå der. Det er flere her, ja. Ha, fett. Det står ikke sånn, så da blir du trappet igjen, ikke sant? Det er jo genialt. Herregud, det er en trappen jeg aldri tenkt på før, faktisk. Nei, det er jo helt genialt hvis du får dem til å gå på den, da. Ha, er det noen som har et strip miner, virker det sånn? Så, ja. Nei, men folkens, jeg tenker vi sier det her er en video. Det blir bare første del, bare for å få litt stash og bare få begynt litt. Så får vi heller begynne med hus og så videre i neste episode, tenker jeg. Jeg er veldig hype på å fortsette på den serveren her. Jeg håper dere er like hype som meg. Jeg kan sikkert få til noen collabs på serveren her også. Da må vi først komme oss så langt. Det har vi jo ikke gjort helt enda. Det er jo bare starten dette her. Så vil jeg i hvert fall si at tusen takk for at du så på videoen. Om du likte det du så, så gjerne legg ned en like på videoen, gjerne abonner om du er ny. Så snakkes vi i en senere episode, folkens. I en senere episode kan vi sikkert begynne å lage hus, kan vi sikkert utforske en hule her, så det er litt iron her og litt sånt nå. Og litt kull oppi her. Så da kan vi gjøre det i neste episode, folkens, så snakkes vi. Greit det. Ha det bra.